Leksjon 1. Historiske førsteganger. Visste du om det første biblioteket, den første avisen og den første museumsbygningen? Ja, det er fascinerende historiske milepæler. Hver og en har spilt en viktig rolle i utformingen av samfunnet vårt. Absolutt. Biblioteker har alltid vært avgjørende for kunnskapsdeling og utdanning. Og aviser er avgjørende for å holde publikum informert om aktuelle hendelser og spørsmål. Nøyaktig. De bidrar begge til et velinformert samfunn, noe som er avgjørende for demokratiet. Museer, derimot, bevarer vår historie og kultur, slik at vi kan lære av fortiden. Rett. De gir en håndgripelig forbindelse til arven vår og vekker nysgjerrighet rundt forskjellige kulturer. Det er utrolig hvordan disse institusjonene har utviklet seg over tid mens de fortsatt holder på kjerneoppdragene sine. Jeg er enig. De fortsetter å tilpasse seg moderne teknologi og samfunnsbehov, noe som gjør dem enda mer relevante. Leksjon 2. Gå seg vill. Jeg havnet i et helt annet område mens jeg utforsket byen. Å nei, hvordan fant du veien tilbake dit du trengte å være? Jeg stolte på telefonens kart, men jeg spurte også noen få lokale om veibeskrivelse underveis. Det er en smart tilnærming. Lokalbefolkningen kjenner ofte de beste snarveiene og rutene. Nøyaktig. De var veldig hjelpsomme, og det gjorde opplevelsen min morsommere. Jeg er glad for å høre det. Å gå seg vill kan noen ganger føre til uventede opplevelser. Sant? Jeg oppdaget noen skjulte perler som jeg ikke ville ha funnet ellers. Det er en av gledene ved å reise. Noen ganger kommer de beste minnene fra uplanlagte øyeblikk. Jeg er helt enig. Det hele er en del av reisen å gi gode historier senere. Leksjon 3. Romklar. Du tar deg god tid. Det er ikke noe hastverk. Gode nyheter. Det nye rommet er klart for deg nå. Det er flott å høre. Jeg setter pris på tålmodigheten din mens jeg slo meg ned. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg vil sørge for at alt er perfekt for oppholdet ditt. Takk skal du ha. Jeg gleder meg veldig til å nyte det nye rommet. Jeg er sikker på at du vil elske det. Det er koselig og velutstyrt for dine behov. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Å ha et komfortabelt rom gjør hele forskjellen. Absolutt. Gi meg beskjed hvis du trenger noe annet under oppholdet. Jeg vil, takk. Jeg gleder meg til å slappe av i det nye rommet mitt. Leksjon 4. Taxikostnader. Taxikostnaden vil avhenge av avstand og trafikk. Det er vanligvis rundt $20 til $30. Det høres ganske standard ut for en tur inn i byen, spesielt med potensielle trafikkforsinkelser. Ja, og hvis det er i rushtiden, kan det være litt høyere på grunn av lengre ventetider. Det gir mening. Det er alltid bra å ta hensyn til den muligheten når du budsjetterer for transport. Absolutt. Jeg vil heller være forberedt enn å bli tatt av vakt av uventede utgifter. Jeg er enig. Det er også nyttig å ha alternativer, som rideskjærtjenester, for sikkerhets skyld. Sant? Å ha flere alternativer kan gi deg mer fleksibilitet og potensielt spare penger.
Nøyaktig. Det skal jeg huske på for min neste tur. God tenkning. Å planlegge fremover lønner seg alltid. Leksjon 5. Spillerbetingelser. Det var betingelser satt for spilleren, noe som begrenset alternativene hans betydelig. Det høres frustrerende ut. Hadde spilleren noen frihet til å forhandle sine vilkår? Dessverre, nei. Han hadde ikke friheten til å tilby og forhandle kontrakten sin effektivt. Det er en tøff situasjon. Spillere bør ha rett til å forhandle på rettferdige vilkår. Nøyaktig. Det er viktig for deres karriere og økonomiske velvære å ha litt kontroll. Jeg er helt enig. Uten evnen til å forhandle, kan de gå glipp av bedre muligheter. Det er viktig for spillerne å ha støtte fra sine agenter for å gå inn for dem. Absolutt. Å ha noen som forstår bransjen kan utgjøre en betydelig forskjell. Jeg håper det endres i fremtiden, slik at spillerne får mer frihet og muligheter. Leksjon 6. Velge materialer. Det passer deg. Hva med denne fruktige? Det er nydelig, men det er for søtt for meg. Har du noe litt mer balansert? Jeg forstår. Hva med denne? Den har en fin blanding av smaker uten å være altfor søt. Det høres perfekt ut. Jeg setter pris på alternativer som imøtekommer forskjellige smaker. Absolutt. Det er viktig å vurdere hva hver person foretrekker, spesielt når det gjelder smaker. Jeg er helt enig. Det gjør opplevelsen mye morsommere for alle involverte. Nøyaktig. I tillegg kan det å finne den rette balansen heve hele smaksopplevelsen. Jeg er spent på å prøve denne. Jeg tror det vil være akkurat riktig for meg. Flott valg. La oss se hvordan det passer sammen med resten av måltidet. Leksjon 7. Materielle preferanser. Tenk også på materialet du foretrekker. Vil du ha noe holdbart? Ja, holdbarhet er viktig for meg, spesielt for gjenstander jeg planlegger å bruke ofte. Jeg forstår helt. Investering i kvalitetsmaterialer kan spare deg for penger i det lange løp. Nøyaktig. Jeg vil heller bruke litt mer nå enn å måtte erstatte noe hele tiden. Det er en smart tilnærming. Det er alltid bra å veie de langsiktige fordelene mot de opprinnelige kostnadene. Jeg er enig. I tillegg gir holdbare gjenstander ofte bedre ytelse generelt. Sikkert. La oss se etter alternativer som ikke bare passer din stil, men også oppfyller disse holdbarhetsstandardene. Det høres bra ut. Jeg setter pris på din hjelp til å finne de riktige valgene. Det er min glede. Jeg gleder meg til å se hva vi kan finne sammen. Leksjon 8. Støttende omgivelser. Jeg har innsett at når jeg har lyst til å gi opp, hjelper det å omgi meg selv med støttende mennesker virkelig. Det er så sant. Å ha et sterkt støttesystem kan utgjøre hele forskjellen i å holde seg motivert. Nøyaktig. Jeg sporer også fremgangen min regelmessig for å se hvor langt jeg har kommet, noe som holder meg fokusert. Høres ut som en god strategi. Å se prestasjonene dine, uansett hvor små, kan være utrolig oppmuntrende. Det er virkelig. Det minner meg om at hvert skritt teller, selv når reisen føles tøff.
Jeg elsker den tankegangen. Det er viktig å feire de små seirene underveis. Definitivt. Å dele målene mine med venner får meg til å føle meg ansvarlig og motivert til å fortsette. Jeg kan se hvordan det ville fungere. Det er fantastisk å ha folk som heier på deg når du streber etter målene dine. Sikkert. Sammen kan vi løfte hverandre opp og overvinne eventuelle hindringer vi møter. Leksjon 9. Utforske alternativer. Jeg er sikker på at du vil finne det riktige valget hvis du bare tar deg god tid og utforsker forskjellige alternativer. Det er et godt poeng. Noen ganger kan hastverk føre til beslutninger vi kan angre på senere. Nøyaktig. Å ta oss tid til å forske og reflektere hjelper oss til å føle oss mer trygge på valgene våre. Jeg er helt enig. Jeg opplever ofte at de beste beslutningene kommer når jeg gir meg selv rom til å tenke. Ja, og det er også nyttig å snakke gjennom alternativer med noen andre for å få et nytt perspektiv. Absolutt. Å diskutere ideer kan avsløre nye muligheter vi kanskje ikke har vurdert. Rett. I tillegg kan det bidra til å avklare hva som er viktigst for oss når vi tar disse beslutningene. Jeg gleder meg til å utforske alternativene mine grundigere nå. Takk for oppmuntringen. Når som helst. Jeg tror du vil ta et valg som du vil være veldig fornøyd med til slutt. Leksjon 10. Matopplevelse. Bli litt lenger, jeg nyter virkelig dette måltidet med deg. Meg også. Jeg vil absolutt anbefale dette stedet til andre. Maten er fantastisk. Det er det virkelig. Unnskyld meg, kan du ta med oss en drinke til? Det høres bra ut. Jeg kunne bruke noe forfriskende til dette deilige måltidet. Jeg tror atmosfæren her bidrar til opplevelsen. Det føles så koselig og innbydende. Jeg er helt enig. Det er hyggelig å finne et sted hvor du kan slappe av og nyte god mat. Nøyaktig. Jeg elsker å oppdage nye steder som dette. Det gjør det så mye mer spennende å spise ute. Ja, og å dele det med godt selskap gjør det enda bedre. Sikkert. Jeg er glad vi bestemte oss for å komme hit sammen. Det har vært en fantastisk kveld. Leksjon 11. Fersk vs. hermetisert frukt. Kjøper du vanligvis fersk eller hermetisert frukt? Jeg foretrekker frisk frukt, som epler og bananer. De smaker så mye bedre og er sunnere. Jeg forstår helt. Frisk frukt har den naturlige sødmen og knasen som hermetisert frukt bare ikke kan matche. Nøyaktig. I tillegg er de fullpakket med næringsstoffer som ofte går tapt i hermetikkprosessen. Det er et flott poeng. Jeg opplever også at frisk frukt har en mer levende smak. Ja, og jeg elsker å bruke dem i smoothies eller som snacks hele dagen. Smoothies er en fantastisk måte å nyte en rekke frukter på en gang. Jeg burde prøve det oftere. Det burde du absolutt. Det er en deilig og enkel måte å få dine daglige porsjoner frukt på. Jeg vil gjøre det til et mål å innlemme mer frisk frukt i kostholdet mitt fra nå av. Leksjon 12. Gymnasiumsaktiviteter. Det er et gymsal hvor elevene har kroppsøvingskurs, noe som er flott for å holde seg aktiv. Det høres perfekt ut. Det må være et livlig sted med alle aktivitetene som skjer. Ja, og danser holdes også i gymsalen.
noe som gjør det til et allsidig rom for arrangementer. Jeg elsker det. Det er fantastisk å ha et sted hvor elevene kan komme sammen for både kondisjon og moro. Nøyaktig. Det skaper en følelse av fellesskap og oppfordrer alle til å delta. I tillegg gjør organisering av arrangementer på et sentralt sted lettere for alle å delta. Det er sant. Det fremmer skoleånd og teamarbeid blant elevene. Jeg kan forestille meg hvor spennende det må være under arrangementer. Energien i et gymsal er alltid elektrisk. Absolutt. Det er et rom fylt med muligheter for læring og vekst på mange måter. Leksjon 13. Flyforespørsel. Sikker. Hvilken flytur refererer du til? Den som går fra New York til London. Det skal visstnok være en flott rute. Den der. Jeg har hørt at det er populært og kan være ganske behagelig. Ja, jeg har lest at flyselskapene tilbyr utmerkede fasiliteter på den ruten, noe som er en bonus. Det er godt å vite. Og en hyggelig flytur gjør hele forskjellen, spesielt på lange reiser. Nøyaktig. Jeg ser alltid etter flyreiser som gir god service og en avslappende atmosfære. Samme her. Det forbedrer virkelig reiseopplevelsen når du er komfortabel under flyturen. Jeg kunne ikke være mer enig. La oss holde øye med tilbud for den flyturen. Jeg vil gjerne dra snart. Definitivt. Jeg er spent på muligheten for å utforske London sammen. Leksjon 14. Offentlig transport. La oss gjøre litt research, da. Sikker. Jeg synes vi bør gå med offentlig transport. Det er ofte mer praktisk i byen. Flott valg. Offentlig transport kan hjelpe oss med å unngå trafikk og spare på parkeringsavgifter. Nøyaktig. I tillegg gir det oss en sjanse til å se mer av byen mens vi reiser. Rett. Vi må dra tidlig for å sikre at vi har nok tid til å nå målet. Det gir mening. Det er bedre å ankomme tidlig og nyte en rolig spasertur før planene våre. Absolutt. Å utforske området kan være like morsomt som hovedarrangementet. Jeg kan ikke vente. La oss samle all informasjon vi trenger og planlegge ruten vår. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til eventyret vårt med offentlig transport. Leksjon 15. Låtskriving. Du kan gjøre det til en sang som du kan synge. Det høres morsomt ut. Det er så mange ord som rimer med andre, som smil og mil. Nøyaktig. Rim kan legge til en vakker rytme og flyt til tekstene. Jeg elsker hvor kreativ låtskriving kan være. Det er som å male med ord. Absolutt. Hver linje kan fremkalle følelser og fortelle en historie på en unik måte. Ja, og du kan leke med forskjellige temaer og ideer for å gjøre det virkelig ditt. Jeg synes det er en fantastisk måte å uttrykke deg selv og få kontakt med andre gjennom musikk. Definitivt. Jeg er inspirert til å skrive noe originalt nå. La oss brainstorme sammen. Jeg vil elske det. Samarbeid kan føre til noen fantastiske kreative resultater. Leksjon 16. Kystgeografi.
Kysten er vakker, men det er veldig lite i det indre, fordi det ikke er jordbruk og vann er vanskelig å få tak i. Det er sant. Regioner som Death Valley har slike unike landskap formet av disse faktorene. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan geografi kan påvirke livsstilen og økonomien i et område. Jeg er enig. Kontrasten mellom de frodige kystregionene og det tørre interiøret er slående. Ja, og det får deg til å sette pris på mangfoldet av økosystemer vi har på forskjellige steder. Sikkert. Å utforske disse områdene kan lære oss så mye om natur og bærekraft. Jeg vil gjerne besøke både kysten og interiøret for å se forskjellene førstehånds. Høres ut som en fantastisk tur. Hvert område har sin egen historie og skjønnhet å oppdage. Jeg er spent på ideen om å utforske disse unike landskapene sammen. Leksjon 17. Kjæledyr som familie. Husdyr er som familie, så det er veldig viktig å skape et komfortabelt hjem for dem. Absolutt. De fortjener et rom som føles trygt og imøtekommende, akkurat som vi gjør. Nøyaktig. Jeg sørger alltid for å ha koselige senger, leker og steder for dem å leke. Det er fantastisk. Det er utrolig hvor mye glede de bringer når de er lykkelige og komfortable. Ja, og et godt designet rom kan forhindre angst og fremme deres velvære. Jeg kunne ikke være mer enig. Det er viktig å vurdere deres behov når du setter opp et hjem. Sikkert. Et lykkelig kjæledyr betyr ofte en lykkelig eier også. Absolutt. Det handler om å bygge det båndet og sikre at de føler seg elsket. Jeg elsker hvordan vi kan skape et nærende miljø for våre lodne venner. Leksjon 18. Matlaging sammen. Jeg tror potetene er nesten ferdige. Kan du sjekke om de er gyllenbrune? Sikker. Jeg skal ta en titt og se hvordan de lager mat. De burde være helt sprø nå. Det ville vært fantastisk. Jeg elsker når de kommer helt riktig ut, med den fine gyllene fargen. Absolutt. Perfekt stekte poteter kan virkelig heve et måltid og få det til å føles spesielt. Ja, de tilfører en så deilig tekstur og smak, spesielt når de er paret med hovedretten. Jeg kan allerede forestille meg hvor godt de vil smake med urter og krydder vi la til. Nøyaktig. Å lage mat sammen gjør det enda morsommere. Det er som å lage et mesterverk på kjøkkenet. Jeg er enig. Det er noe tilfredsstillende med å jobbe sammen for å tilberede et måltid fra bunnen av. I tillegg gir det oss en sjanse til å knytte bånd og dele litt latter mens vi er i gang med det. Leksjon 19. Utendørs avslapning. Det høres ut som en god idé. Vi kunne slappe av og nyte litt frisk luft sammen. Jeg er helt enig. Å tilbringe tid ute kan være så forringende, spesielt etter en travel uke. Nøyaktig. Jeg elsker følelsen av en mild bris og solens varme på huden min. Ja, og det er en perfekt mulighet til å koble fra skjermene og nyte naturen. Absolutt. Vi kunne ta med litt snacks og bare slappe av i parken i noen timer. Det høres nydelig ut. Jeg vil gjerne finne et fint sted under et tre hvor vi kan chatte og slappe av. Perfekt. Naturen har en måte å berolige sinnet og løfte ånden på.
Jeg kan ikke vente. Det blir en fin pause fra våre vanlige rutiner. La oss sørge for å gjøre det snart, det vil være en forfriskende tempoendring for oss begge. Leksjon 20. Nasjonal styrke. Styrket av prestasjoner står Amerika alene som verdens uunnværlige nasjon. Det er et interessant perspektiv. Det fremhever innflytelsen og ansvaret som følger med slik makt. Nøyaktig. Med stor innflytelse kommer en plikt til å lede positivt på den globale scenen. Jeg er enig. Det er viktig for enhver nasjon å bruke sin styrke til å fremme samarbeid og forståelse. Ja, og Amerikas rolle i internasjonale relasjoner kan ha betydelig innvirkning på global fred og velstand. Absolutt. Jeg tror at med prestasjoner kommer muligheten til å inspirere andre også. Sikkert. Det er viktig å opprettholde en tilnærming som oppmuntrer til samarbeid i stedet for isolasjon. Jeg kunne ikke være mer enig. Sammen kan vi takle mange av verdens utfordringer mer effektivt. Det er spennende å tenke på potensialet for positiv endring når nasjonene jobber sammen. Leksjon 21. Sport og kultur. Med baseball og Raptors i Nasjonal Basketball Association bekymrer mange kanadiere seg for den amerikanske innflytelsen. Det er sant. Idrett gjenspeiler ofte kulturell dynamikk og kan påvirke nasjonal identitet. Nøyaktig. Selv om det er flott å ha tilgang til populære ligaer, kan det overskygge lokale idretter. Jeg er enig. Det er viktig for kanadisk sport å trives sammen med disse store amerikanske ligaene. Ja, å fremme lokalt talent kan bidra til å opprettholde en unik sportskultur som representerer Canada. Definitivt. Det handler om å balansere takknemlighet for internasjonal sport med støtte til hjemmedyrket talent. Jeg tror det er avgjørende for å bygge samfunnsstolthet og oppmuntre unges deltakelse i idrett. Absolutt. Å feire lokale prestasjoner kan inspirere neste generasjon idrettsutøvere. La oss håpe at kanadisk sport fortsetter å blomstre og finne sin egen identitet. Leksjon 22. Julestemning. For å feire jul besøker de Bob Cratchits lille hjem, hvor de ser familien lage mat. Det høres ut som en så hjertevarmende scene. Det er alltid hyggelig å se ånden av samvær i løpet av ferien. Ja, og det fremhever viktigheten av familie og samfunn i en så spesiell tid. Absolutt. De enkle gledene ved å dele et måltid kan skape varige minner. Nøyaktig! Det er en påminnelse om at det ikke handler om ekstravagansen, men kjærligheten som deles mellom familien. Jeg kunne ikke være mer enig. Disse øyeblikkene av forbindelse er det som virkelig gjør ferien meningsfull. Ja, å se hvordan andre feirer kan inspirere oss til å verne om våre egne tradisjoner enda mer. Sikkert. Det handler om å finne glede i de små tingene og spre vennlighet. La oss omfavne den ånden denne høytiden og skape våre egne kjære minner. Leksjon 23. Målinger. Rangeringen er omtrent 60 meter lang og omtrent 25 eller 30 meter bred til enhver tid. Det er et ganske betydelig område. Det er imponerende å tenke på hvor mye plass det dekker. Nøyaktig.
De gir mulighet for ulike aktiviteter og har plass til mange mennesker komfortabelt. Jeg kan forestille meg hvor allsidig den plassen kan være for forskjellige arrangementer og samlinger. Ja, å ha et så stort område åpner for mange muligheter for sports- og samfunnsarrangementer. Definitivt. Det er flott å ha fasiliteter som kan imøtekomme en rekke behov. Jeg er enig. Det bidrar til å fremme fellesskapsånd og oppmuntre til deltakelse i aktiviteter. I tillegg kan det tjene som et knutepunkt for å bringe mennesker sammen, noe som alltid er gunstig. La oss håpe flere rom som dette utvikles i fremtiden for å støtte samfunnsengasjement. Leksjon 24. Transportkunngjøringer. Ja, de kunngjør hver terminal, bare hør etter stoppet ditt. Det er veldig nyttig. Det gjør navigering i transittsystemet så mye enklere. Absolutt. Tydelige kunngjøringer kan virkelig redusere forvirring og hjelpe passasjerene til å føle seg mer komfortable. Jeg er enig. Det er viktig for å sikre at alle vet hvor de er og hvor de er på vei. Nøyaktig. Det handler om å gjøre reiseopplevelsen så smidig som mulig for alle. Jeg setter også pris på når personalet er vennlige og villige til å hjelpe om nødvendig. Ja, en god holdning kan utgjøre en stor forskjell i hvordan folk føler seg under reisen. Jeg elsker det. Det skaper en innbydende atmosfære, oppfordrer flere til å bruke offentlig transport. Sikkert. Når transittsystemer prioriterer kommunikasjon, kommer det alle involverte til gode. Leksjon 25. Transformasjonstilfredshet. Absolutt. Det er tilfredsstillende å se transformasjonen uten å bruke en formue. Jeg er helt enig. Å gjøre endringer som har stor innvirkning krever ofte ikke et stort budsjett. Nøyaktig. Enkle justeringer kan føre til betydelige forbedringer i miljøet vårt. Jeg elsker hvordan kreativitet kan spille en rolle i å oppnå disse transformasjonene. Ja, det handler om å tenke utenfor boksen og bruke det du allerede har. Jeg beundrer den tilnærmingen. Det oppmuntrer bærekraft og ressurssterkhet i prosjektene våre. Sikkert. I tillegg inspirerer det andre til å vurdere hvordan de kan gjøre endringer i sine egne rom. Jeg er spent på å se hva vi kan oppnå sammen med denne tankegangen. La oss fortsette å utforske ideer som fremmer positiv endring uten å bryte banken. Leksjon 26. Globale merkevarer. Verden sammen med McDonald's, Coca-Cola og Disney er fascinerende i sin kulturelle rekkevidde. Absolutt. Disse merkene har blitt kjente navn over hele kloden og former oppfatninger. Ja, og de gjenspeiler ofte verdiene og trendene i samfunnet de opererer i. Det er interessant hvordan de klarer å resonnere med forskjellige målgrupper samtidig som de opprettholder identiteten. Nøyaktig. De tilpasser markedsføringsstrategiene sine for å passe forskjellige kulturer, noe som er imponerende. Jeg er enig. Det viser kraften i merkevarebygging og viktigheten av å forstå lokale skikker. Sikker. Det er en delikat balanse mellom å holde seg tro mot røttene sine og omfavne lokale smaker. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan disse merkene vil fortsette å utvikle seg i fremtiden.
La oss holde øye med strategiene deres og se hvordan de navigerer i skiftende global dynamikk. Leksjon 27. Arbeidspraksis og kritikk. Verden sjekker regelmessig og kritiserer ofte Nikes arbeidspraksis, noe som er viktig for ansvarlighet. Det er sant. Det gjør oppmerksom på de etiske implikasjonene av produksjon i det globale markedet. Nøyaktig. Med Nikes nylige markedsføringsekstravaganser er det viktig å balansere fortjeneste med etisk praksis. Jeg er enig. Forbrukerne blir mer bevisste og forventer at merkevarer handler ansvarlig. Ja, og åpenhet i arbeidspraksis er avgjørende for å bygge tillit hos kundene. Det er interessant hvordan offentlig oppfatning kan påvirke et selskaps omdømme og suksess. Sikkert. Bedrifter som omfavner etisk arbeidspraksis får ofte lojale kunder. Jeg håper flere merkevarer følger etter og prioriterer trivselen til sine arbeidere. Absolutt. La oss fortsette å støtte de som fremmer rettferdig arbeidspraksis. Leksjon 28. Å være en god lytter. Å være en god lytter er en så viktig ferdighet i å bygge sterke relasjoner. Jeg vil definitivt huske på det. Å lytte kan virkelig hjelpe andre til å føle seg verdsatt og forstått. Nøyaktig. Det er utrolig hvor mye vi kan lære av å bare ta hensyn til hva andre sier. Jeg er enig. Noen ganger trenger folk bare noen til å høre dem ut uten avbrudd. Ja, og det kan utgjøre en stor forskjell i hvordan de føler seg og deres vilje til å åpne seg. Jeg elsker hvordan det å være en god lytter kan skape en dypere forbindelse mellom mennesker. Sikkert. Det viser at du bryr deg om tankene og opplevelsene deres. Jeg er spent på å øve på dette mer i samtalene mine. Det er en så verdifull egenskap. Det er det virkelig. Sammen kan vi oppmuntre hverandre til å bli bedre lyttere. Leksjon 29. Opprettholde produktivitet. Jeg er ikke sikker på den beste tilnærmingen ennå. Jeg er opptatt av å opprettholde produktiviteten. Det er en gildig bekymring. Det er viktig å finne en balanse som fungerer for deg uten å føle deg overveldet. Nøyaktig. Jeg vil sikre at jeg holder meg fokusert og effektiv uten å brenne ut. Jeg forstår helt. Kanskje å sette små, oppnåelige mål kan bidra til å holde deg motivert. Det er en god idé. Å dele oppgaver i mindre biter gjør at de føles mer håndterbare. Ja, og det lar deg feire små seire underveis, noe som kan være oppmuntrende. Jeg elsker det. Det er viktig å anerkjenne fremgang, uansett hvor liten den kan virke. Absolutt. Å holde oversikt over prestasjonene dine kan også hjelpe deg med å holde deg motivert over tid. Jeg kommer til å implementere den strategien. Jeg setter pris på din støtte og innsikt. Leksjon 30. Bestillingshjelp. Det fungerer. Kan du bestille den for meg, vær så snill? Selvfølgelig. Jeg fullfører bestillingen med en gang og sørger for at alt er klart. Takk skal du ha. Jeg setter stor pris på din hjelp til å organisere dette. Det er ikke noe problem i det hele tatt. Jeg hjelper deg gjerne med å planlegge turen. Jeg er spent på denne reisen. Å vite at alt er ivaretatt gjør det enda bedre.
Jeg er glad for å høre det. Jeg sender deg alle bekreftelsesdetaljene når det er gjort. Perfekt. Å ha alt skriftlig vil hjelpe meg å holde oversikt over planene våre. Absolutt. Jeg vil sørge for å inkludere all viktig informasjon du trenger. Takk igjen for at du håndterte dette. Det gjør prosessen så mye jevnere for meg. Leksjon 31. Personlige kokebøker. Jeg elsker den ideen. Det vil gjøre kokeboken mer personlig og spesiell. Nøyaktig. Å legge til favorittoppskriftene våre vil skape en unik samling som gjenspeiler vår smak. Ja, og det er en fin måte å bevare minner knyttet til hva rett vi har hatt glede av. Jeg er helt enig. Å lage mat sammen og dele disse opplevelsene gir så mye mening. I tillegg kan vi inkludere små notater om hvorfor hver oppskrift er viktig for oss. Det er en nydelig touch. Det vil få kokeboken til å føles som et ekte familiearv. Jeg gleder meg til å begynne å kompilere alt. Det kommer til å bli et så morsomt prosjekt. Meg også. La oss samle favorittoppskriftene våre og bli kreative med oppsettet. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Dette kommer til å bli et verdifullt tillegg til kjøkkenet vårt. Leksjon 32. Oppmerksom vurdering. Riktig. Det er viktig å være oppmerksom på de potensielle konsekvensene av våre handlinger. Absolutt. Å vurdere resultatene kan hjelpe oss med å ta bedre beslutninger fremover. Jeg er enig. Det er lett å handle impulsivt uten å tenke på hvordan det kan påvirke andre. Ja, å ta et øyeblikk til å reflektere kan forhindre misforståelser og konflikter. Nøyaktig. Det handler om å skape en mer gjennomtenkt tilnærming til interaksjonene våre. Jeg elsker det perspektivet. Det oppfordrer oss til å være mer bevisste og respektfulle for hverandre. Sikkert. Når vi vurderer virkningen av valgene våre, fremmer vi et mer positivt miljø. Jeg er inspirert til å praktisere denne oppmerksomheten i mitt daglige liv. La oss holde hverandre ansvarlige og oppmuntre denne tankegangen sammen. Leksjon 33. Medisinsk misjonær. Livingston hadde til hensikt å bli medisinsk misjonær. Dette betyr at han ville være lege så vel som predikant og lærer. Det er en beundringsverdig vei. Å kombinere medisin med utdanning og tro kan skape en kraftig innvirkning. Nøyaktig. Det viser en forpliktelse til å tjene både kroppen og ånden til enkeltpersoner i nød. Jeg elsker den ideen. Det legger vekt på helhetlig omsorg, adresserer fysisk og emosjonell velvære. Sikkert. Slike roller kan inspirere lokalsamfunn og fremme helsebevissthet. Det er fantastisk å tenke på hvordan en person kan påvirke så mange liv positivt. Ja, og det fremhever viktigheten av medfølelse i både medisin og utdanning. Jeg er enig. La oss huske verdien av å tjene andre i våre egne liv også. Absolutt. Det er en flott påminnelse om å bidra positivt til samfunnene våre. Leksjon 34. Gamle idrettsutøvere. For århundrer siden brukte selv idrettsutøvere i de gamle olympiske leker i Hellas forskjellige sentralstimulerende midler. Det er fascinerende. Det er interessant å tenke på hvordan idrett har utviklet seg over tid. Nøyaktig.
Bruken av sentralstimulerende midler fremhever hvor langt vi har kommet med å forstå helse og rettferdighet i idrett. Jeg er enig. I dag er det strenge regler for å sikre rettferdig spill og idrettsutøversikkerhet. Ja, og det er viktig å opprettholde integriteten i konkurransen for fremtidige generasjoner. Jeg elsker hvordan moderne idrett fremmer ikke bare fysisk evne, men også etiske standarder. Sikkert. Det handler om å feire konkurranseånden mens man respekterer utøverne. Jeg er glad for å se den fremgangen. Det oppmuntrer til en sunnere tilnærming til sport. Absolutt. La oss fortsette å støtte praksis som fremmer rettferdighet og velvære i friidrett. Leksjon 35. Stormfulle historier. Historiene var veldig skumle. En stormbrygge utenfor vinduet mitt. Å nei, det høres intenst ut. Stormer kan være ganske skremmende, spesielt om natten. Nøyaktig. Vinden begynte å hyle, og regnet strømmet hardt ned. Jeg kan forestille meg. Det skaper en så uhyggelig atmosfære, noe som gjør at alt føles mer dramatisk. Ja, det øker absolutt spenningen i enhver historie du leser eller ser på. Jeg er enig. Lyden av stormen kan virkelig forbedre stemningen og sette scenen. Det er utrolig hvordan naturen kan skape så kraftige følelser gjennom elementene. Sikkert. Jeg elsker hvordan en god historie kan transportere deg til det øyeblikket, få det til å føles ekte. Absolutt. La oss dele flere av de spennende historiene neste gang vi henger sammen. Leksjon 36. Sommerhager. Jeg elsker å se petunia og ringblomster om sommeren. De legger til så livlige farger til hager. Absolutt. De lyser opp ethvert uterom og gir så mye glede. Ja, og noen planter solsikker, som også er fantastiske og muntre. Jeg er enig. Solsikker har den unike evnen til å snu og følge solen, noe som er fascinerende. Nøyaktig. Deres store hoder og knallgule kronblad skaper et vakkert syn i enhver hage. I tillegg er de flotte for å tiltrekke seg pollinatorer som bier og sommerfugler. Det er sant. Det er fantastisk hvordan blomster kan støtte økosystemet mens de ser nydelige ut. Jeg elsker hvordan hagearbeid kan være både en avslappende hobby og en måte å påvirke naturen positivt på. Sikkert. La oss planlegge og plante noen blomster sammen i sommer. Det blir gøy.